Vi fikk en tekstmelding her fra Jon Kanon, og han, han skriver rett og slett, han bare lurte på... Hva har skjedd med det norske orkestret Clawfinger? Nå ringer telefonen. Legg på den telefonen, jo. Skal vi ikke høre hvem det er? Jo, det kan vi godt. Ja. Hallo? Hallo? Hei, dette er Margrethe Magnus Nyhre fra Oslo Nye Teater. Er jeg i 9-time-redaksjonen nå? Nei, nå er du direkte på lufta i radioresepsjonen på P3. Oh, ja. Hvem er det du skal ha tak i? Jeg skal ha tak i Hanne Hoftun i 9-timen. Vet du hva? Hvis Hanne Hoftun hun sitter og hører på radioresepsjonen, regner jeg med. Men jeg tror det et annet nummer. Takk for at du ringte. Vi sender en singel I posten. Det var noen som skulle til P2, og rart de ringer til oss egentlig. Ja, det var spesielt. Veldig, veldig spesielt. Tror kanskje de misforstod da, at det var radioresepsjonen, selve den fysiske radioresepsjonen. Ikke sant? Jeg må prøve å spørre deg på vegne av lytterne. Var også dette manusbasert? Det høres jo så improvisert ut. Ja, det gjør det. Det var manusbasert, selvfølgelig. Manusbasert var det. Ja.